Og så nå er jeg kommet til Finnsnes. Og da sier jeg oppe i Nordland, nå er sommeren på vei. Her er ikke snø. Her er kommet 3 meter snø bare i natt. Og jeg må måke for å komme inn i kulturhuset. Og så far ungdommet ved i gatene her. Far ungdommet her og streik, altså klimastreik. Driver med klimastreik. Det er ikke noe galt med klimaet. Det snøver det mer enn noen gang. Vet du hvor godt det er? Det er ikke noe galt med klimaet. Og det er også det andre invitert. Han er Knut Erin Hareide. Han er kommet her for å fortelle om klimaet. Og dra seg ned på Stortinget. Han er sluttet å fare her og snare. Han er kommet her. Han er bra glatt. Han er jævlig glatt. Uansett, Finnsnes. I'm back. Dette blir kjekt. Dette blir trivelig. Ha! Jøy!